Ja, og jeg er inne i nye Hobarossi 69. Verftets største modell noen gang, og denne båten her skal være ferdig faktisk i Düsseldorf i januar og seile før jul. Nå er vi i forpiggen, og her er det, det er faktisk 12 batterier av 6 kW ombord, Vitsubatterier. Det er båtens... krever ekstremt mange timer og arbeidstimer å bygge en sånn båt som dette. Det tar dobbelt så lang tid å bygge en 69-foter i forhold til en 57-foter. Og den mesteparten av jobben er faktisk teknisk installasjon. Her har du jo ekstremt mye gadgets, aircondition, ja, alt det du trenger å tenke på. Det er vaskemaskinen, tørketrommel og oppvaskmaskinen og alt mulig rart. Og det gjør båten veldig krevende og veldig dyr. Hvor enn du ser, så er det avansert teknologi. Her er det watermaker, digen watermaker. Og så har du da alle C-zone-zonene, som er digital switch, eller Cambus strømsystem. Det er kabler, og det er komplisert. Veldig komplisert. Tanker, målere, elektronikk. Her har vi byssa, oppvaskmaskin, mile, kjøleskuffer, kjøleskap, sterk komfyr, dobbeltvasker. Det er en 58-toms TV. Her er vi i hjertet av motorrommet. Kjempestor arbeidsplass. Volvo Penta D300. Det er 300 hesters motor. Ja. Så er jeg ganske flink til å forstå noe av dette her, altså hun driver mekke selv. Selvfølgelig en aksjeliksbåt. Inverter. Det er... landstrømkabelen er på trommel, for ellers den er for tykk. Det er jo labere hit og dit, og inverter, og ja, you name it. 69 fot, det er Albanasis største modell, og begrensningen er egentlig masten, rullemast. Magnus mener at en båt skal kunne håndteres av et par, og det, da trenger den en rullemast, og den masten her er så stor mast som selv igjen kan levere. Båten kan leveres både med en karbonmast eller en aluminiumsmast. Karbonmasten koster et par millioner ekstra, men da får du også mer avansert med rodrigg og sånne ting. Kokpiten dobbeltratt er selvfølgelig et enormt akterdekk. Båten har 4 lugarer og 4 bad. Og så er det en svær jollegarasje bak. Cockpiten er altså ganske gedigen for å være en Celtic cockpitbåt. Det er Albrassi som har bort å disponere denne båten her i starten, og denne båten er ikke noen kjøper. Her er den spekka med kunstig PU-plast i stedet for teak, og den ser veldig lekker ut. Flere Albrassi har det. Og skal, ja, vet ikke helt hvordan kvaliteten er, men sånn plastikk har jo en del fordeler i forhold til teak. Ikke minst holdbarhet og vedlikehold.